Nå må jeg og Herman videre til neste del av oppdraget i nabobyen Menai Bridge. Og kanskje den delen av oppdraget vi har gledet oss aller mest til. Oh, wow, cool. Cool? Babiad iawn, trefnu fath beth jyst mwyn gwneud pwynt. Put ti'n alw fo biad? Action! Vi skal få spille i en vaskeekte walisisk såpeopera. Herman, Ja. nå skal vi altså spille i Round Around, Round. denne dramaserien, Ja. som viser seg å være her. Altså, dette er location. Altså, der borte er location. Men er den bra? Har du sett noe av det? Vet du noe om det? Jeg har sjekket på IMDb, altså Ja. Internet Movie Database. Ja. Førstegangstjenesten skårer 8 av 10. Det er bra. Det er bra. Round Around, Ja. 8,8 av 10. Så dette er på mange måter for meg et karrieremove. Hvis det er sånn nå at jeg får en statistrolle nå, Ja. så kommer jeg til å allikevel Ja. gjøre et stort nummer ut av den rollen. Ja, selvfølgelig. Hallo! Hei! We are the Norwegians. Herman. Who's the Norwegian one and who's the Nice to Norwegian meet two? you. This is Trish, our director. Nice. So he'll be explaining what we need, but we might go through the dialogue. We're hoping that you might speak a little bit of Welsh, if that's Yes, okay. that- Yes. Hallo. So come in. Hei! Som Herman frykta er det statistroller det er snakk om. Vi skal spille Norwegian number 1 og number 2, men kjenner jeg Herman rett, kommer han til å ta den plassen han vil, og absolutt mer enn strengt tatt nødvendig. Who do you think is the most handsome one? Norwegian one? The most or handsome Norwegian one. I two? think Norwegian man 1 could be the most handsome. Okay, then I think we're ready. Then maybe you could play that part. Yeah, exactly, Ja. exactly. Yeah? Okay. Du kan være Norwegian One, du også, hvis du vil det. Ja. Okay, so let's take us through the scene. Now, my car has stopped right in front of the taxi, and it won't start. So she wants me to get out the way because you two need to get to the airport to go back to Norway. Ja. Okay. She's driving the taxi. So it's all about her panic to get to the airport and me upsetting her because my van won't start Okay. and you can't get out. And we are just we're like, You're just bystanders, kind of sitting in the taxi. Det er ikke lett for Herman å skjule skuffelsen over å være statist, men samtidig skal han være veldig glad det bare er 2 replikker, for dette språket er veldig vanskelig, og spesielt da for en fyr som så vidt klarer å stave sitt eget navn. Your first line is ni am vod en hwyr. Ni am vod Ni am vod en hwyr. hwyr. Ni am vod hwyr. Very handsome man, Norwegian 2, Yes. says, Jeg tror jeg har misforstått det. Naun ni helpi. That's easy. Now need help it. And then Norwegian man 1 Yeah. says, more the merrier I pusho. Mort am yna di. Just symud di. Wel, dwi'm yn gallu nag do. Ti'n cael cychwyn. Ni am vod hwyr. Tria hi eto, Arthur. Dwi'm haws. Beth ffordio? Mae'n hollol farw. Mae batri'n fflat, dwi'n meddwl. Y lob yma sydd yn hau i mewn. Now need help it. More the merrier I pusho. And that's it. Yeah. Are you happy? Yes, super happy. Go through it once again? Absolutely. Så vanskelig er det å lære seg replikker på walisisk at både Herman og jeg må ty til jukselapp på innsiden av hendene. Litt uproft kanskje, ja, men det vil nok fort bli glemt når vårt overlegne skuespill setter i gang. Ni am vod hwyr. Ikke sant, der er vi. Det er gøy hvis vi gjør det, altså. Ni am vod hwyr. Jeg tror karakteren min, selv om det ikke syns, og ingen kommer til å tenke over det, jeg kommer ikke til å lage noen nummer ut av det, han har utlagt arm. I hvert fall den storyen som jeg har lagd, jeg mistet begge foreldrene mine i en gravemaskinulykke ganske tidlig i livet, og har slitt en del etter, både med rus og kriminalitet. Ja. Si at jeg skal fortsatt dytte. I'll gladly help. I have me problems, but I'll of course I'll help. For eksempel da. Ja, jeg er enig. For da får karakteren min mer medlidenhet, men det jeg tenker jeg kanskje kan gjøre, Mikkel, er at hvis jeg, for jeg har holdt teksten her, så hvis jeg er oppgitt, men jeg må se opp, Få se. det mer er i push. Det er ingen som ser. Okay, boys, onion gunning, please. Now need Troy. Det er klart for første tagning, og selv med korte forberedelser så skal jo en så liten rolle være en smalt sak for gullrute og æresprisvinner Herman Flesvig. Now need help me. The 2 lines. Ok. Og kjenner jeg alvoret begynner å spre seg her. Føler du det? Det er nervøs. Må kaste opp litt. Here we go. Da chi chwech cynnig un. Action! Tach di I ymddiheuro. Ond dim ots am yna di. Just symud di. Du må det mer ikke
I was waiting for the other line. Finne på replikker? Ja. It's his fault. It's very difficult for me to be professional With him. when there's a lot of amateurs here. Ja. Action. Niam Bodenhoir. Cut. Action. Niam Bodenhoir. Cut. Nå sa jeg Niam Honda. De begynner å bli irritert nå. Niam, Niam, Vod, Vod, Hwyr. Hoir. It's a minder there. Vod, Mary, the carrying. Sorry. Cut. Oh, sorry. Just the important thing in this is that we don't cut across anybody else talking. Yes. But you go through all the actions. Nå får Herman litt kjeft fordi at han har avbrutt litt av replikkene til de andre skuespillerne her. Det som er jævlig gøy nå, er at den største frustrasjonen til samboeren min, det er at jeg avbryter. Ja. Og så tror du faen ikke jeg får beskjed om det på et sett i Wales også. Nå kommer kjæresten min til å synes det bare sånn. Det var det jeg sa! Du gjør det! Action. Niam Bodenhoir. Tria hetsar there. Tynnar handbrake. No. Nå ni help i. The more the merrier pusho. Cut there. Der satt den. Det så bra ut, altså. Your time has come. Yes! Looking forward to it. Etter ca. 20 000 tagninger for å få Hermans replikker til å sitte, er det endelig min tur til å skinne. I'm Mr. One Take Wonder. Let's go. Da er now Kinnicky. Action. Mae hein angen dal plen yn ôl i Norwy. Oh, Norwy. Sorry. Gwenda, mae rhai i mi ffwnio garage. Herregud. Nå ni help i. Cut there. One Take Wonder. Min jobb har gjort her. Helt midt på tre fornøyd. Jeg tror nok de får for bra skuespill for denne serien. At det går utover de andre, ja. I thought you did an excellent job. Oh. Very, very good. I really liked your reaction. Oh, you liked it? Yeah, I liked that very much. Thank you. Very cool to be a part of this. Our pleasure. Thank you so much. Edrych mlaen met tro nesa. Looking forward to the next time. Yes, thank you. Thank you. Bye. Fy faen, nå er det... Dette må være staged. Du klikker nå, jeg liker det ikke. Hørte du hva han sa? For jeg la opp en liten reaksjon der, ikke sant? Det likte han veldig godt sånn. Ja. Hørte det. Jeg leverte, de fikk, og alle var fornøyd. Ja, bortsett fra Herman, som spolerte sin eneste sjanse for internasjonalt gjennombrudd. Action. Niam Bodenhoir, ha? It's a minder there. A tach di dei am ddyhiro. O dim ots am hynny, just ymita hi. Wel, dwi'n methu cael ei gychwyn, li. Niam Bodenhoir. Just tria hetsar there. Li, dwi'n haws, de. Dyma'r batri'n fflat, li. Wel, i beth o'ch di'n parcio fan anghau i mewn o gwbl? Mond am 2 funud o'n i'n di fod, y picio i siop efo parsal i Philip, de, hwnnw i gael ryw lyfr newydd, ac oedd o'n mwydro am hynny braidd. Dim ots gen i. Mae hein angen dal plen yn ôl i Norwy. I Norwy? Sori. Gwenda, mae rhag i mi ffonio garage. Be di'r twrw mawr ma? Y lob yma sydd yn nghau i mewn, de. Tynnar handbrake na'n i wthio hi. Herregud, nå ni help i. The more the merrier pusho. Iawn. Fydde di wasgu trwy fanna? Vi tror noe fein. Eit. Diolch. Diolch o ga. Twsen tac. A dy bra. O gen i ryw gariad o Norwy unwaith. Reit, well mi ffonio'r hys eto fydd.